Hjertelig velkommen til Småprat, hvor vi i dag skal snakke om barn og kjønnsidentitet. Og for å gjøre det, så har vi med dere to. Hjertelig velkommen til deg, Tina Ellingsen. Hei. Ja, du er mamma til Emma Ellingsen. Ja. Kjent fra Født i feil kropp. Og hjertelig velkommen til deg, Thomas Nilsen, psykisk helsearbeider. Vi kan jo starte litt med begrep da, knyttet til kjønn og identitet. Hva er kjønnsidentitet? Kjønnsidentitet er jo den opplevelsen en person har av det kjønnet en har. Som, ofte så snakker man jo da om kjønnsidentitet som en psykologisk kjønn i motsetning til det biologiske kjønnet. Men sånn, kort forklart så er det er den opplevelsen du har av det kjønnet du har da. Mm-hmm. Og kjønnsinkongruens, er det samme bare med et... Kjønnsinkongruens, det er for de personene som opplever at det ikke er samsvar mellom det kjønnet de ble tildelt ved fødsel, og det kjønnet de har, eller den kjønnsidentiteten de har. Da. Og du, Tina, du har jo en datter, ja. Som da var sønn først, ja. Og skiftet kjønn. Når merket du og dere at det var noe, ja. Noe annerledes der? Det var ganske tidlig. Ja. Vi fikk to gutter, tvillingpar. Og jeg tipper sånn 2-3 års alder. Altså to gutter, samme miljø, samme leker, samme klær. Og så går de i hver sin retning. Og det er jo kjempefint å få en gutt som har lyst til å leke med dokker. Det synes jeg, det var bra. For det har du hørt om før, at det er fint at de kan leke med hva som helst. Han andre var helt gutt på leker og alt mulig. Så jeg merket det sånn 3-4 år. Til bursdager i barnehagen så var det rosa krone. Mm-hmm. Tvillingbroren hadde blå. Altså, det var typisk gutt-jente. Ja. I lekebutikken, jentehylla, guttehylla. Og så utkledningstøy fra barnehagen. Jeg husker vi hadde møte i barnehagen. Hvor de voksne da tok opp hvordan svarer andre foreldre, siden du da... La barnet ditt gå i en kjole, eller kle seg i prinsessekjolen i utkledningstøy i barnehagen. Skjønte det vel, tenkte at det var en fase. Ja, fordi det vil jeg tro de fleste foreldre ja, gjør. Ja, det er jo så skummelt og stort, og den gangen visste vi så lite. Så ja, men det går sikkert over. Ja. Og det er utkledningstøy, og vi går ikke sånn i byen, og ikke sånn i butikken. Det var hjemme, og i barnehagen da, med utkledningstøy der også. Ble det spurt om å gå ute blant folk og på butikken? Og... Jeg tror nok Tobias, som han heter, kunne tenkt seg å gått sånn hvor som helst. Men vi satt noen grenser da. Akkurat som broren ville gå med sabeltannutstyr, så ja. Gjorde ikke han det når vi skulle noe annet. Nei. Hvis du skjønner. Ja, det... Vi var litt sånne foreldre. Ja. Mellom første og andre klasse, så visste jeg det. Ok. Da bare var det en aha-opplevelse... med da Tobias som tok på seg en bikini en sommer. Vi har en sånn gammel sjøbu, hvor det hang en bikini et storesøster. Og det uttrykket, og den gleden i det barneansiktet, da visste jeg det. Da visste jeg at her er noe mer. Her må vi i hvert fall finne ut, skaffe oss mer hjelp, prøve å finne veien videre. Hva gjør vi nå? Husker jeg sa det til lærer på skolen. At sånn har vi det nå. Jeg vet ikke veien videre. Men her er det noe, og vi hadde en ganske frustrert unge. Litt sinne, litt sånn utilpass, var ikke spesielt glad i skolen. Altid sosial, hadde mye venner. Og det er vel det som kanskje redda dette barnet videre. Mm-hmm. Men mellom første og andre klasse, da visste jeg det var noe mer, men ikke helt hva enda. Hvordan gikk dere fram da? Da tok vi 9-10 års alder kontakt med fastlege. Som da videre henviste til Rikshospitalet. Mm. Så vi begynte da, Tobias begynte der som 10-åring. Men dere, altså, gikk ikke noe med lavterskel før det, hvordan dere skal gå fram? Jo, vi var i kontakt med PPT, ja. Og også BUPA, okay. I forhold til litt lærevansker. Ingen der hadde, det var ingen som hadde noe kunnskap. Jeg har sittet sammen med de på PPT, en psykolog der, og bladd på gule sider for å finne noen å snakke med. Ja. Som hadde opplevd det samme. Hun visste ingenting, denne psykologen. De på BUPA visste heller ingenting angående den delen da. Hvor det så ut som da Tobias følte seg mer som jente. Mm-hmm. Hva gjør vi? Kan barn få lov å gå i kjoler? Kan barn få lov å være den de føler seg som? Jeg trodde ikke det. Nei, ikke den gangen. Men det har jo utviklet seg. Heldigvis. Ja.
til det bedre, og du jobber jo mye med dette her. Mm. Hvordan ville du anbefale foreldre som hamner I den situasjonen, at de ser at her det noe som litt annerledes? Jeg tenker I første omgang å ta kontakt med de folkene du har rundt deg. Du nevnte pedagogisk psykologisk tjeneste og barn- og ungdomspsykiatrisk. Ja. Så det kan være steder å ringe. Det finnes mange fine, hva skal man kalle det, kompetansesenter rundt omkring. Altså du har Harry Benjamin ressurssenter, du har en pasientorganisasjon for personer med kjønnsinkongruens, du har helsestasjon for kjønn og seksualitet I Oslo, du har sex og samfunn, det finnes en del ulike chatter og telefonnummer som man kan ringe for å få mer kunnskap. Men jeg tenker I første omgang at jo mer vi kan løse lokalt, jo mer vi kan ha av lavterskeltilbud og snakke med de som finnes, med helsesykepleiere på skolen, med folk som jobber I skoleverket for eksempel, og helsestasjoner rundt omkring kommunene, da det ikke sikkert at de kan nok til at du opplever at du får god hjelp der, men da setter man det I hvert fall på kartet. Hvis man hele tiden oppsøker de stedene hvor man vet at det mye, så vil kommunene kanskje da unngå å skaffe seg den kunnskapen som vi vet sårt trengt. Da. Ja. Mm. Men handler ikke dette også om å gjøre samfunnet litt klar over at dette her, dette det mye av, dette normalt? Mm. Og vi som foreldre da, som har barn som... jeg for eksempel, min sønn gikk med kjole, og så sluttet han med det, så det viste seg å være en fase. Mm. Men jeg også trenger jo den kunnskapen til å kunne formidle for dem at du kommer sikkert til å møte barn som ikke gutt eller jente. Som kanskje ser ut som en gutt, og så plutselig blir det en person jente. Hvordan snakker vi med barna våre om dette her? For vi har så smått begynt å snakke med dem om det, men jeg merker at jeg ikke kunnskapsrik når det kommer på feltet, når de stiller spørsmål. Mm. Ja, hvordan går det an? Så har jeg ikke noe bedre svar enn, ja, men sånn det bare. Ja. Jeg tenker det godt nok, ja da. Ja. Jeg tenker når de så små, at de trenger ikke å få noe grundig opplæring I noen ting, men heller da følge med og se hva som skjer. Blir det mer spørsmål, så følge opp spørsmålet, skaffe mer kunnskap som foreldre. Men før det, kan bare ta dagene som de kommer de med spørsmål, skaff deg mer kunnskap. Mm-hmm. Sånn føler jeg. For jeg tenker at plutselig så du I et miljø, da, og da vil du kanskje naturlig ville skaffe deg mer kunnskap også. Mm-hmm. Men de trenger ikke å lære så himla mye om det på et så tidlig stadium, tenker jeg. Nei. Men kanskje heller introdusere barnebøker. Det finnes noen barnebøker. Så det tenker jeg kan være en bra introduksjon ved å la de ligge fremme, lese for barna, og introdusere det på en naturlig måte. Mm. Det ville vært bra for oss når vi var I den fasen selv, å kunne se en bok, identifisere oss, eller at barnet da ser at det andre som også gjør det. For det tror jeg viktig. At, oi, der det en som går I kjole I den boka. Det det jeg har lyst til å gjøre nå. Da det kanskje ikke så farlig. Absolutt. Blant annet. Og det finnes jo, som du sier, masse barnebøker. Men det finnes jo også masse bøker for barn som ikke nødvendigvis handler om dette som et tema, Nei. Men hvor det en åpning for å snakke om at vi alle ulike, at vi liker forskjellige ting, vi trenger forskjellige ting. Og det å da ha en åpen holdning til det når man leser disse bøkene sammen med barna sine, for eksempel. Men man har jo, altså, gutten med kjolen av David Walliams, for eksempel, jo en flott mulighet til å snakke om nettopp det at ja, vi klær oss på forskjellige måter, og hva betyr det? Og, ja. Og ikke nødvendigvis noe dypere i tema hva det med det barnet. Mm. Men at vi så forskjellige. Jeg har lyst til å gå I kjole, ja, selv om jeg gutt. Eller jeg har lyst til å føle meg eller, mer som en gutt. Det alltid den veien. Mm. Eller det et mer sånn fra gutt til jente. Da blir det mer sånn, det annerledes å være gutt til jente. Ja. Det husker jeg vi... Tenkte at det, var det hadde vært mye bedre hvis vi hadde hatt en jente som følte seg som gutt. Ja. For da kan du være guttjente. Tenk at vi I det hele tatt kunne tillate oss å holde på og sånn. Vi gjorde det. Ja. Men det jo ikke lettere etter hvert å være den jenta da, som skal være gutt og få pupper og skjule ting og menstruasjon. Selvfølgelig. Det forferdelig. Da det nesten lettere å være den andre ja. Veien igjen. Så her det mye som kommer. Mm.
Jeg ser alltid på barn, spesielt når de veldig små, som altså, de har jo ikke noe sterke meninger om dette. De blir jo prakket på kjønn, nærmest, av oss. Så kommer noen foreldre og sier, ja, men de er så redde for å forvirre barna. Kan man forvirre et barn inn i kjønnsidentitetsproblemer? Det er vanskelig å svare 100% ja eller nei på det. Jeg tenker jo at altså barn er helt klart formbare, og at de blir påvirket av det de ser rundt seg. Jeg tenker på eksempel med sønnen din, som gikk i kjole et par år i barnehagen, og så sluttet han med det, og da tenkte du at ja, dette var en fase. Ja, mest sannsynlig så var det en fase, men kan det også være at måten venner, andre rundt kommenterte eller satte ord på det, gjorde at han fikk en opplevelse at «Oi, men dette er jo feil». Absolutt. Det kan jo være det også. Men den der debatten om man kan forvirre barn til å på en måte at de forviller seg inn i en kjønnsinkongruens, eller at de tenker at de er noe annet enn det kjønnet de blir tildelt, det har jeg vanskelig for å se for meg med alle de barn og unge som jeg har snakket med som opplever den type utfordringer. Da. Ja, det er jeg også helt enig i. At jeg tror det ligger så sterkt i de barna som føler seg annerledes, at det, for det første så går det kanskje ikke over, eller det vil jo ikke gå over hvis det er den veien det går. Men jeg tror det er der forskjellen er. Ja. Du vil merke forskjellen. Når de er små, la de være lyst til å gå i kjole, så fint. Gå i kjole, ikke lage med føss. Ikke bøkke ta opp tema født i feil kropp, som jeg bruker da. Nei. Da, eller den gangen, altså de er så små. Se hva som skjer. Ja, du trenger ikke gå rett inn i føler du deg som en gutt eller jente nå når du går inn i kjolen. Det ville jeg ikke gjort. Nei, absolutt. Nei. Og så er det jo lurt å tenke, de tar opp disse temaene på skolen for å lære opp elevene og skape trygge rammer for de som føler på disse temaene. Det er jo ikke for de som ikke kjenner på noe inkongruens. Da. Og jeg tenker på det der med om vi kan forvirre barn. Tenk deg den forvirringen hos et barn som faktisk opplever seg som et annet kjønn enn det de ble tildelt ved fødsel. Og det ikke er noe tema at man ikke snakker om det, man har ikke hørt om det. Det må jo være ekstremt forvirrende. Ja. Så det å ha åpenhet og ha respekt for at vi er ulike, det er vanskelig for å se for meg at det kan være feil. Men jeg tror også det, la det komme naturlig og være der for det barn som tar kontakt, kanskje med en voksen, eller la det bli hørt, og så hør hva det har å si, støtte, men ikke, vi trenger ikke å lære de det så tidlig. Altså åpenhet, ja, og at det finnes, ja, men jeg tror ikke det barnet som ikke føler seg som et annet kjønn, jeg tror ikke det henger seg opp i det. Nei. Føler jeg. At ikke lage det som noe stort tema. Jeg tror ikke vi klarer å omgjøre et barn til å ville være jente, eller hvis det er født gutt, eller omvendt. Nei. Nei. Tina, dere har jo vært mye TV med Emma, og den forvandlingen, og det jeg lurer på er, hvordan vekter man da åpenhet og involvering versus det behovet for å skjerme og beskytte? For jeg vil tenke at være såpass uttalte som dere har vært, og åpne har jo vært veldig viktig for veldig mange personer, men det må jo ha gått utover dere også. Det har egentlig gått litt av seg selv, og det begynte jo såpass tidlig at allerede i barnehagen så måtte vi da si fra til de voksne rundt at vi har et barn som liker å kle seg som jente. Sånn er det akkurat nå. Og det gjentok vi på barneskolen ved et par anledninger med psykolog fra PPT, og hadde litt sånn info rundt det her, at noen er sånn, og vi vet ikke hvordan det går videre, sånne ting. Så vi valgte åpenhet, fordi det blir veldig, veldig mye spekulasjoner og spørsmål bak ryggene på oss og andre sikkert, hvis ikke vi kan fortelle vår historie. Så jeg valgte det, eller vi valgte det, si fra på skolen, først i barnehagen, så på skolen, bare at sånn er det nå, vi vet ikke hva som skjer videre. Vi er i en prosess som ikke vi vet hvordan ender. Det ble på en måte, det var ikke noe snakk om å ikke si noe. Nei. For jeg tror det er verre. Det blir mye hvisking og tisking, og særlig blant voksne, det er et spesielt tema. Mye uvitenhet, lite informasjon, var den gangen i hvert fall. Derfor hadde vi også det behov for å være med når vi ble spurt om å være med i Født i feil kropp-serien av Petter Vennerød. Så det var akkurat et eller annet sånt jeg hadde ventet på, for jeg hadde så lyst til å fortelle at sånn er vår historie.
Sånn vår vei nå. Og det ikke noe farlig. Du vil eie historien. Ja, altså det her uansett hva det med barnet ditt, så vil du jo hjelpe det. Om du har en sånn diagnose, eller hva noe enn det så vil du jo det beste for barnet. Og jeg tror på åpenhet om du da har autisme, Asperger, hva enn du har. Fortell om det til andre, fortell om det da du skal i bursdager, så det så mye lettere for både voksne og barn å forstå. Har dere som foreldre, eller Emma, har dere noen gang angret på den åpenheten? Aldri. Nei. Aldri. Men så har vi møtt bra folk rundt oss også, da. Så det har kanskje også vært ekstra lett å være åpen. Men jeg har så behov for å si det, fordi jeg håper det kan hjelpe noen andre. Å snakke med oss, eller se serien, eller... Fordi det et viktig tema. Følg barnet ditt. Ja, så vi har aldri angret på å være åpen. Eller vi har heller valgt å fortelle rundt oss. Sånn det nå, og vi har møtt så mye støtte. På Tøyerda sko fra helsesøster, og vi har noen arvekjoler her, og naboer, og ja. Tok det lang tid for dere å akseptere det? Var det en slags sorgprosess? Det har jeg lurt litt på. Ja. Fordi man får jo da en datter, men man mister en sønn. Ja. Det er mange som har spurt meg om det. Jeg har ikke hatt noen stor sorgprosess, egentlig. Nei. Jeg tror det kanskje fordi at jeg ser at det barnet har fått det bra. Ja. Tenk på det av og til at det var jo Tobias. Synes det navnet var fint, jeg hadde to gutter. Ja. Men vi har jo også to barn til. Vi har også snakket om det, hvis jeg hadde vært den første, hadde vi gjort noe gærent, hadde vi påvirket miljøet. Det sånne ting vi snakket om når vi var i denne prosessen. Om vi på en måte har vi oppmuntret noe vi ikke skulle. Men vi føler ikke vi har gjort det, for vi hadde tvillinggutter. Ja. Og gjort det samme. Det har bare gått hver sin vei. Så nei, jeg har ikke hatt noe veldig sorgprosess. Men jeg tror det fordi at Emma har det bra nå. Så flott. Sånn det noe man ser ofte, at foreldre sliter med dette her? Det kjempestor variasjon, selvfølgelig, fra familie til familie. Det veldig mange av de som jeg snakker med som opplever en sorgprosess. Og så det andre som, litt sånn som du var inne på i sted også, at det kommer litt an på, tror jeg, eller i hvert fall det min opplevelse, at det avhenger veldig av hvor mye man som mamma eller pappa eller en annen omsorgsperson har sett og skjønt selv. Hvor tidlig legger man merke til at, oi, hun eller han vil jo helst være sånn eller gjøre sånn. Det handler nok mye om hvor mye tid du selv har fått lov til å bruke på det. Fordi noen av de familiene som jeg har jobbet med, hvor ungdommen kommer ut som trans eller med kjønnsinkongruens i puberteten for eksempel, så det ofte vanskeligere å akseptere enn når man som omsorgsperson har egentlig sett det og tenkt det lenge. Ja. For det jo noe med å fordøye en sånn type beskjed, da. Kan det være smart å være tidlig ute? Altså når man ser og har noen tanker om det, eller bør man vente til, som du sa, så tenkte dere at det var en fase i starten, og så skjønte du etter hvert at dette ikke en fase. Gjelder det jo tidligere jo bedre her også, eller... Jeg tenker at det vi ønsker er jo at man som omsorgsperson til et barn med kjønnsinkongruens, eller om det bare er en fase, er åpen og nysgjerrig og spørrende og snakke med barnet på barnets nivå om det vi ser og det barnet opplever, uten å på en måte gi de noen meninger eller holdninger på hva vi tror og gjetter, men at vi viser at alt er greit, alt det du kjenner på, alt det du føler på, det helt all right, og si fra hvis du vil snakke noe mer om det, og bruke de eksemplene som vi ser i bøker, i tv-serier, i nyheter og alt mulig sånt, og til å vise, ikke bare si, men å vise med våre handlinger også, at vi aksepterer deg for den du er, uansett. Det der å bare følge barnet, la barnet lede hele denne prosessen, så lenge barna har det greit, da, så kommer det kanskje litt naturlig når vi tar neste steg, når vi trenger å eventuelt henvise til Rikshospitalet, som det eneste stedet i Norge per tid, for en utredning videre. Så det det jeg føler, at følg barnet. Og så det ikke dette tema som hverdagen, det ikke det som har vært hverdagen hos oss. Nei. Det har vært en liten del av det.
Ja, det interessant. Ja. Fordi, det høres ut som, ja, født i feil kropp, men det har ikke vært sånn. Det har vært lek, og det har vært skole og aktiviteter. Og. Men det handler bare om å hjelpe barn inn i forskjellige... Det er absurd, ja, når du sier det, for selvfølgelig er det sånn. Ja, det er jo det, men vi vanskeliggjør det. Det må jo ha vært hver dag, når du har våknet og tenkt over dette her. Nei. Men nei, man, nei, selvfølgelig ikke. Nei. Vi har flere barn også, vi har vært på håndball, og vi har holdt på med andre ting også. Ja. Ja. Absolutt bare en liten del av det. Men en stor liten del. Mm. Mm. Og en viktig del, fordi det handler jo, det handler jo om hvem man i ut... Altså, hvem er jeg? Ja, ja. Da sier det seg selv at det er stort, selv om det allikevel bare er en liten del av hverdagen. Da. Men det gjennomsyrer jo så mange deler av hverdagen. Hvilket lag skal man spille på hvis man begynner på fotball eller håndball? Det vil liksom stadig vekk komme noen drypp hvor man må forholde seg til det, ja, på en eller annen måte. Da. Hvilke garderobe hører jeg inn i? Ja. Vi hadde jo en enkel løsning som når Emma... tok navnet Emma i, jeg tror det var høsten 5. klasse. Da hadde jeg fått låne læregarderoben i guttegarderoben for å skifte for en stund tilbake. Det var et sånt, det er jo ikke noe problem. Det er å finne en løsning. Men nå når det var Emma, da var det jo sånn, jentene sa, er du jent, så er du jent. Nå skal du inn til oss. Okay. Vi kan ha læregarderoben inn i, hos jentene da. Vi fikk lov å dusje i fred og kle på seg der og fortsatt... Da var hun på en måte Emma, men det ble ikke laget noe større greie ut av noe. Nei. Som ikke trenger å være det. Mm. Det hjalp jo sikkert åpenheten veldig med. Ja, ja, det gjør det. Og det er vondt å være i en garderobe og føle seg som noe man ikke er. Det er vondt å være i en garderobe uansett. Ja, det er vondt å være. Og det gjelder jo da gutter og jenter, ikke sant? Ja. Inndeling guttelag, jentelag. Må vi hele tiden bruke bare det når du ser at det er en som kanskje sliter? Etter hvert så blir det selvfølgelig noen sånne fysiologiske ting som spiller inn der. Ja. Men vi må snakke litt om begrep knyttet til dette temaet. Og hvilke begrep er det viktig å kunne? Barn og unge bruker de litt sånn, noen begrep bruker de om hverandre. Så jeg tenker det viktigste er å være åpen og nysgjerrig når du møter noen som presenterer seg som... Mm. Noe annerledes enn det du er vant til, og spørre deg hvilke begrep er det du ønsker at jeg skal bruke. At ikke vi som står på utsida skal definere dem inn i noe, eller putte merkelapper på de ulike barn og unge. Da. Og hør, hvilke ord er du komfortabel med å bruke? Av de ungdommene og de barna som jeg har jobbet med, som vi har på gruppe eller som vi har i individuelle samtaler, så er det noen som beskriver seg selv som transjente, andre beskriver seg som jente. Noen er ikke komfortabel med transbegrepet, akkurat som enkelte skjeve er ikke komfortabel med begrepet skjev, eller enkelte homofile ønsker ikke å bruke homse, men de vil heller bruke homofile, eller homofil. Så jeg tenker at det handler om å være åpen for det og spørre. Hva er du komfortabel med? Hva skal jeg bruke? For det vil alltid være sånn at, litt avhengig av hvilken familie du kommer fra, hvilket miljø du kommer fra, så vil noe ha en mer negativ, være mer negativt ladet enn andre ting, og da må vi bruke det som de er komfortable med. Ja. Når du får folk inn på kontoret ditt, hva er det vanligste spørsmålet du får? Hvor kan jeg få mer hjelp? Ja. Ja. Ofte når jeg blir kontaktet av foreldre eller av ungdom selv, så er det sånn, kan du noe om det her? For jeg er så lei av å forklare folk i helsevesenet hva jeg står i, og hvor kan jeg få mer hjelp? Så da inviterer vi det inn til en samtale, finner ut av hva er det de har behov for, hva er det de ønsker, hva er det de trenger. Noen ganger så kan vi på min arbeidsplass hjelpe dem med det de trenger der og da. Andre ganger så er det sånn at vi hjelper dem videre i systemet på en eller annen måte, sånn at de opplever å få den hjelpen som de trenger. Da. Ok, men sånn helt konkret. Nå er jeg bosatt i Stavanger. Jeg er en forelder som ser at sønnen min er en jente. Mm. Hvem er den første jeg går til? Jeg ville nok ha kontaktet helsesykepleier på skole eller på helsestasjon, avhengig av alder selvfølgelig. Mm. Jeg tror det er det beste rådet, å høre hva er det de har av tilbud, hva er det de ser at de kan. Og så er min opplevelse at selv om det dessverre er alt for lite kunnskap generelt sett i helsevesenet, i førstelinjen, så opplever jeg at de fleste er nysgjerrig og ønsker å hjelpe til, og at de da finner ut av det
sammen med familien som tar kontakt. Da. Men det nok det beste rådet, sånn jeg ser det. Det jo sikkert mange der hjemme som ser på, som, som synes disse temaene litt vanskelig å sette seg inn i. Altså, det er følelser man ikke kjenner seg igjen i. Hvordan kan man leve seg inn i de følelsene som man selv ikke kjenner igjen da? Hos barnet sitt? Gikk dere aktivt inn for å føle det samme som Emma? Jeg tror aldri vi kan føle det samme som noen. Nei. Men å være med, prøve å forstå, være nysgjerrig, spørre, det jeg følte vi gjorde, uten å vite hva vi gikk til. Men det handler om det der å være der for barnet. Mm. Har dere følt på en slags... Hvordan skal jeg formulere det? At andre foreldre har syntes synd på dere? Og at dere må stå i det? At det, er, det er mange som sier det. Ja. Eller mange som at dere klarer å stå i det her. At dere, liksom, ja, dere er så flinke. Ja. At dere klarer å liksom, være det, det hadde ikke vi klart. Og det, jeg tror kanskje og håper at det er en sånn frase man bare lirer av seg. Ja. For at hvis, når du er med barnet ditt, uansett hva det er, så må du stå i det. Ja. Du må det. Du må... sørge for at barnet får det bra, og har en psykisk helse som også skal bli varetatt. Mm. For det er veldig mange som i denne gruppa, som både selvskading og selvmordstallene er for høye. Ja. Og mer kunnskap da, inn i barnehage og skole. Normalisere det. Ja. Mm. Ja. Mer kursing kanskje blant personalet her og der. Ja. Bare sånn at folk vet at det kan komme et barn på min arbeidsplass også, faktisk. Mm. Mm-hmm. At ikke du blir møtt med sånn, nei da, men det går over det, vet du. Du er bare 5-6 år, du. Ja. Ikke sant? Og det kan hende det går over, men vær et medmenneske da. Vær på. For, hør hva de har å si, både foreldre og det barnet. Det med å forstå følelser som du ikke har hatt selv er jo komplisert, og det handler jo ikke bare om den tematikken som vi snakker om her i dag, men ikke sant? Du risikerer jo å møte både hos barna dine og hos andre følelser og tanker som du virkelig ikke kjenner deg igjen i. Og da kan det jo være lurt å på en måte å gjøre en øvelse for å prøve å forstå det da. Mm-hmm. Jeg vet ikke om du er interessert i fotball, Olav, men absolutt. Ja. Tenk deg at du er Manchester United supporter, og så våkner du opp en dag i Manchester City drakt, og så skal du på puben på kvelden sammen med alle kompisene dine og hele nærmiljøet, og så skal du se en kamp mellom de to lagene, og du har på deg feil drakt, altså du skal ut og tenk hvordan det vil være. Altså, hva vil det trigge i deg? Du vil være redd for å bli avslørt på at du egentlig liker det andre laget. Du vil være redd for hva kommer til å støte meg ut? Kommer til å akseptere at jeg faktisk liker noe annet? Og så kan du gjøre den øvelsen da, og tenke at det ikke handler om en fotballkamp på 90 minutter hvor du har på deg feil drakt, men at du skal leve et liv i feil kropp. Mm-hmm. Jeg tenker at da kan kanskje mange få et snev av hvordan det kan oppleves for de personene. Har dere noe dere vil si til foreldre som står i dette akkurat nå? Jeg tenker at man som foreldre som står i dette her akkurat nå, skal være her akkurat nå. Ikke ta de neste 30 årenes sorger på forskudd, men å leve her og nå, og på en måte finne gode løsninger på det dere står i nå, og ikke bekymre deg for mye på hvordan det kan bli og hva som kan skje. Mm. Jeg er helt enig. Jeg er helt enig, og det føler jeg egentlig vi har gjort. Det er ikke noe krise om det kler seg litt annerledes, om det er sånn eller sånn, men det er viktig at vi støtter dem. Og kanskje sier da til de rundt, sånn er det her hos oss akkurat nå. Ja. Det dere sier nå høres ut som en helt vanlig foreldre hver dag. Ja, det er det, det er også. Ja. Ja, og det er litt viktig å få fram. Mm. Fordi, og da tenker jeg, hvis dette kan bli et mer normalisert tema da, for folk, at de vet mer, så bør det ikke bli så himla stort og skummelt og farlig. Mm. Rett og slett. Det var det vi hadde av tid for småprat i dag. Tusen takk for at du var her, Thomas. Tusen takk, Tina. Og så håper jeg at folk søker opp litt kunnskap. Det er aldri feil. Aldri feil. Aldri.